her, ja. Vår første vaskeekte boyband. Når dere er klare, så får dere kjøre på. Yes. Takk. Jeg hadde det helt sinnssykt fett, ja. Vi var på fest, vi. Tusen takk. Så kom dere av scenen, og så kos dere nå. Smil litt. Du og Kristoffer, seriøst. Det var bra. Vi koste oss. Tusen takk. Tusen takk. Vi tar det, ass. Ha en fin dag. Det hadde jeg hatt. Wow. Wow! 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 Fysert! Det var gode guttene. Det var. Jeg hadde kjøpt billett til show med godgutta. Jeg fikk liksom den gode energien som vi har hatt i gruppa når vi kom i gang her. På første koringene, så det var satt, og så var det liksom, fikk jeg den godgutta-viben. Dere vet hvordan den er. Ja, det. Altså, så tenkte jeg liksom, ok, nå skal Eskil komme etter Bendik. Hvordan blir det da? Men Eskil, enda høyere. Og så kommer Bendik og øppler igjen. Ja, Bendik og stjerna mi, ass. Hva skjedde der? Fy søren, det var rått. Han ble en falk, jo. Ja. Han ble Freddy. Han ble Freddy? Mm. Og så gjør det ingenting at du bommer deg, for vi bærer hverandre, Kristoffer. Og du kommer så fint inn. Jeg ødelegger min egen sjanse. Jeg, synes det gikk veldig bra, jeg. Hele greia. Ja, gruppeglem. Jom. Stakkars Kristoffer, da. Mm. Ja, han hadde stemmen inne. Han hadde bra stemme til det verset der også. Ja, men han kunne ikke teksten. Nei, han kunne ikke det i det hele tatt. Og her har vi godguttene våre. Da trenger jeg at Egil tar et steg frem. Kan Kristoffer gjøre det samme? Og Martin. Til dere som står bak, så må jeg meddele at for dere så fortsetter reisen videre. Og for dere som står foran, så gjør den ikke det, dessverre. Men tusen takk. Vi har kost oss masse med dere, alle sammen. God gutt. Så er det virkelig bra. Ja. Så er vi samlet her for å minnes den gode tiden. Alle de gode talentene som gikk bort. Nei, jeg er veldig fornøyd med det jeg har klart så langt. Det har du grunn til å være, Kristoffer. Grattis, hva var gutta? Ja, gratulerer! Herregud! Ja. Jeg lager deg! Herregud!
Tusen takk for at du så på. Dersom du likte det du så, så kan du trykke på denne knappen. Da abonnerer du, eller så kan du trykke på denne knappen. Da kan du se enda flere videoer. Men du begynner å få dårlig tid, og jeg begynner å se litt teit ut. Hvis ikke du trykker, så ta og trykk da. Trykk på denne, trykk på denne, trykk på begge.